Susi K. og Jørn, dere egentlig en feiende flott duo. Jeg har hørt at dere i fjor holdt 160 konserter. Ja, det stemmer. Det annen hver dag omtrent. Ja. Og det som var spennende da vi inviterte dere var at det sto liksom på deres visitkort at dere tilpasset dere publikum. So we are the one that you want, det kan vi ta med. Og liksom vi klar for å danse og litt av hvert. Så tusen takk for at dere kom og satt stemning til oss. Vær så god. Tusen takk. Gode venner, hjertelig, hjertelig velkommen. Noen av dere husker fra året som gått en historie jeg ofte har begynt innleggene mine på. Og det å fortelle historien om han mannen på landsbygda i Irland som hadde kjørt seg vill. Han spurte en som kom forbi, hva veien til Dublin? Og han kernen som han møtte sa, hvis du skal til Dublin, vil jeg ikke begynt her. Og alle som hørte den historien det året, de tenkte at det var vi som var den mannen. Det var Arbeiderpartiet. At vi var et annet sted enn der vi ville. Og jeg minner om denne lille fortellingen dere, fordi at den historien der nå historie. Etter sommeren så har vi fått en ny start, og denne høsten har vi fått en god start. Og jeg ville ikke startet noe annet sted enn akkurat her med dere. Så derfor, kjære landstyre, velkommen til en ny start på et nytt politisk år. Velkommen til landstyremøte i et Arbeiderparti som i ferd med å finne seg selv. Vi i ferd med å bli det vi skal være, nemlig Arbeiderpartiet på sitt beste. Utviklingen i meningsmålingene går i riktig retning. Det bra. Det nå flertall for regjeringsskifte på de aller fleste målingene. Det lover godt. Og vi møter en svekket regjering og en regjeringssjef som sliter med mye mer enn å melke kyr. Jeg har prøvd det siste, og der det litt å gå på. En regjering som fører en politikk som øker forskjellene. En regjering som omorganiserer Norges regioner på en lemfeldig og useriøs måte. En regjering nær halvfull med klimaskeptikere som ligger langt på etterskudd med å kutte utslipp og oppfylle Parisavtalen. For dere, folk vil ikke ha privatisering av sykehusene. Folk vil ikke ha en politikk hvor de som har mest skal bidra med stadig mindre. Og vi folkevalgte finner oss ikke i at regjeringen sminker sannheten om noe så avgjørende som å sikre innbyggerne våre mot terror. Det svært alvorlig, og det vår jobb å holde regjeringen ansvarlig. Kortversjonen av den strategien vi vedtok på landsstyret her i vår, at vi skal være nær hverdagen til folk, tydelig på våre verdier og ambisiøse. Overskriften på den uttalelsen vi vedtok på forrige møte var sterke fellesskap. Vi slo fast at kjernen i vårt oppdrag sterke fellesskapsløsninger. Nå tar vi ett skritt videre, og jeg vil i denne talen dele med dere hvor jeg mener dette oppdraget vårt, nemlig sterkere fellesskapsløsninger, skal lede oss fremover i det valgåret vi går inn i. Og la meg bare si helt fra start, jeg helt sikker på at utgangspunktet for oss må være sterke fellesskap. At det retningen i vår strategi. At vi utvikler politiske løsninger som bygger på det mennesker kan få til sammen. Arbeiderbevegelsen ble grunnlagt på den enkle innsikten.
Frihet og trygghet for alle bare mulig når vi går sammen. Hver for seg sto arbeidsfolk sårbare og alene. Sammen i en bevegelse står vi sterkt. Sammen, i fellesskap, så kan vi forme en bedre framtid for alle. Det handler fortsatt om rettferdighet. Og sterke fellesskap, små og store, det var grunnen til at jeg ble med i Arbeiderpartiet. Verdifundamentet. Som de aller fleste barn i Norge fikk jeg kjenne verdien av å stille opp for hverandre i det lille og viktige fellesskapet som familien er. Som leder av Røde Kors så jeg hvor viktig de mellomstore fellesskapene, nabolagene, frivilligheten, idretten, kirken, var for mange av oss, for ungene våre, for innvandrere og for meg. Og som utenriksminister så, jeg hvor forskjellene var blitt store. Der slet samfunn med å henge sammen. Fellesskapsarenaene var for få. Som helseminister så jeg på nært hold verdien av en felles tjeneste for alle over hele landet. Og som partileder i Arbeiderpartiet ser jeg verdien i disse sterke fellesskapsløsningene i skolen, på arbeidsplassen, i landbruket, i partiet vårt, og ikke minst risikoen vi løper hvis de fellesskapene svikter og forvitrer. Det kan egentlig sies enkelt. Det beste ved Norge alt vi får til sammen. Så la oss da gjøre vårt sterkeste fortrinn til vår viktigste ressurs i møte med framtiden. Vi må minne hverandre og andre på dette. Sterke fellesskapsløsninger like viktige nå som da arbeiderbevegelsen ble organisert som kraft. Ja, kanskje enda viktigere i møte med de kreftene som preger oss i arbeidslivet, i velferden og i omgangen med verden rundt oss. Og jeg vil i denne talen dvele ved hva sterkere fellesskapsløsninger betyr nettopp på disse tre områdene. Arbeidslivet, velferden og i forhold til verden rundt oss. Men arbeidslivet først, som alltid i Arbeiderpartiet. Vi frykter ikke ny teknologi, vi frykter gammel. Dere har hørt meg si de ordene noen ganger. De stammer fra Stefan Löfven, fra den gang han var leder for de svenske metallarbeiderne. Og i denne setningen så ligger så mye av sosialdemokratiets historie og tenkning. Vi optimister. Vi frykter ikke ny teknologi. Og det en optimisme jeg møter igjen når jeg ukentlig besøker norske arbeidsplasser, bedrifter og rundt om i landet. Den norske olje- og gassindustrien, som verdensledende, og som nå tar kunnskapen sin inn til å levere havvindmøller. Det produktive norske landbruket, som produserer sunn mat og utvikler bærekraftig fôr og biodrivstoff. Eller grønn skipsfart, e-helse. Mulighetene for verdiskaping av arbeidsplasser så mange i vårt land. Se på industrien, nå kommer oppdrag tilbake fra lavkostland til Norge, for det muligheter her. Det derfor vi optimister. Vi frykter ikke ny teknologi, vi frykter gammel. Og vi har kunnet si det fordi vi har beskyttet folk på jobb, ikke den enkelte jobben, for jobber stadig i forandring. Men så det dette. Nå mange arbeidsfolk engstelige. Undersøkelser viser det at det nordmenn frykter mest å bli utdatert og gå ut på dato. Mer enn mange av de andre truslene som vi leser om i avisene. De redde for at jobben deres blir borte, og at de ikke får en ny. De ser at ny teknologi, automatisering og digitalisering i raskere tempo erstatter jobber. I kassa på Kiwi, på lagret, men også i regnskapskontoret. Og jeg ser dype forskjeller i vårt svar og høyresidens svar på hvordan vi møter et arbeidsliv som forandrer seg så raskt og så mye. Her vi ved kjernen av politikken. Regjeringens hovedgrep for å skape jobber store skattekutt. Vårt svar og må være kompetanse. En av tre i arbeidsfør alder står nå utenfor arbeidslivet. 100 000 unge mennesker verken i arbeid eller under utdanning. Og nå skal jeg vise en plansje hvis det funker her. I dag, bare en.
Det vel ikke den. Nei, jeg skal ikke vise en plansje, men jeg skal fortelle. Du skal få se den etterpå. Andelen menn mellom 24 og 55 år I jobb faller kraftig. Der skiller Norge seg ut fra andre land. Det var det den kurven viste. Andre land, stabile, litt oppover. Norge fra stabil, faller nedover. Der vi før lå helt I toppen I Europa, der har vi nå nådd midten på Europastatistikken, på vei ned. Vi har gått under. Og dette, folkens, var jo I gamle dager ryggraden I det norske arbeidslivet. Og fortsatt en veldig viktig stamme. Her skjer det noe. Skattekuttene virker ikke på dette. I Sverige under Stefan Löfven har de aldri hatt en høyere andel I jobb. De høyest I Europa. I Norge under Erna Solberg vi tilbake der vi var midt på 90-tallet. Og med på kjøpet I Norge får vi nå økende økonomiske forskjeller. De siste tallene fra SSB sier at de rikeste prosentene I Norge nå eier en femtedel av all formue I vårt land. Vi sier nei til at de med mest fra før skal bidra mindre. Vårt svar å satse på ansattes kompetanse gjennom hele arbeidslivet. Arbeidslivsutvalget. Arbeidslivsutvalget. Og Aril, dere får høre mer fra han etterpå, foreslår et kompetansefond som gir ansatte rettigheter til etter- og videreutdanning. Det et godt forslag som jeg ser frem til å høre mer om senere I ettermiddag. Så det faste ansettelser. Et annet område hvor det dype forskjeller mellom oss og høyresiden. Faste jobber erstattes nå av innleid arbeidskraft og andre former for løsarbeid I stadig flere bransjer. I bygg og anlegg, det har vi vært mye opptatt av, men også på hoteller og restauranter, I renhold og luftfarten, I Nordsjøen, I helsevesenet. Dere, det et uvesen som sprer seg. Vi kjemper for de som blir rammet. Vi står sammen med de 700 sjøfolka som risikerer å bli stående på land, fordi regjeringen vil følge Color Lines ønske om å flagge ut gilefergene. Vi står sammen med renholds- og vedlikeholdsarbeiderne som risikerer å miste jobbene som følge av den såkalte jernbanereformen. Vi, Hadia, går I spissen for strengere regler på innleie. Forbud mot nulltimeskontrakter, bruk av innkjøpsmakten I våre kommuner til å stille krav om strengere arbeidsvilkår. Trygt arbeid. Det skal kjennetegne Arbeiderpartiet. Hva regjeringens svar? Generell adgang til å ansette midlertidig arbeidskraft. Nei til strengere regler mot innleie. Ja til kommersielle velferdsaktører, selv de som driver rovdrift på sine ansatte. Denne politikken en alvorlig trussel mot et trygt arbeidsliv. Den gjør at flere har god grunn til å frykte ny teknologi. De vet at faren øker for at de blir byttet ut, ikke satset på. Og da dere vårt svar det motsatte. En fast jobb å gå til for alle. Rettighet til oppdatering av kunnskap og kompetanse gjennom hele arbeidslivet. Mer trygghet for arbeidsfolk I mer utrygge tider. Det bra for omstilling, og det bra for folk på jobb. Et siste eksempel på store forskjeller I arbeidslivspolitikken, organisering. Andelen som organiserer seg faller, også den gått under 50%. Da det sånn at en bærebjelke I den norske modellen vakler. Det gir arbeidsfolk mindre makt over egen hverdag. Det gjør at partene I arbeidslivet som tar ansvar for tøffe omstillinger blir svakere, og det fører til mer utrygghet fordi det færre som melder fra når arbeidsfolk utnyttes. Det en vond spiral. Og igjen må vi si at Fremskrittspartiet og Høyre gjør vondt verre. De kutter I fagforeningsfradraget. De stenger partene I arbeidslivet ute fra viktige prosesser, hvor de normalt hører hjemme. Og de skriver rett ut I regjeringserklæringen sin at de anerkjenner det uorganiserte arbeidslivet. Landsstyret. Vi sier nei til kutt I fagforeningsfradraget. Vårt svar å doble det.
For vår metode og må være å stille opp for hverandre I krevende omstillinger. Stille opp med sterkere fellesskapsløsninger, gi folk mer, ikke mindre trygghet. Da tør folk være med på store omstillinger. Da får vi alle med, og da kan vi gripe de mange mulighetene som Norge har, og da kan vi fortsatt si, Raimond, du gjør det ofte, vi frykter ikke ny teknologi, vi frykter gammel. Så, arbeid først til velferdspolitikken. Sterkere fellesskapsløsninger også her. For litt over en uke siden så var jeg I Kina, og det gjør jo et voldsomt inntrykk å se alle forandringene. Jeg hadde ikke vært der siden 2010. Et stort kapittel. Og da fikk jeg også dratt en kjær vits fra min tid som utenriksminister. Den alltid morsom å kunne gjøre, men den må dras I Kina. Og det består I at jeg tar verten sånn rundt armen, og så sier jeg at her står du og jeg, og sammen representerer vi en fjerdedel av jordas befolkning. Og det slår ikke feil, altså vi ler mye mer av det enn I Norge, for det gjør oss litt større, og dem, ja, bitte litt mindre. Den siste kvelden I Beijing så skulle vi spise middag med tre representanter for kommunistpartiet. Og under forretten så kommer en av de yngre rådgiverne bort til oss og sier det at han må dessverre gå fra middagen, fordi han har sykt barn. Barn har fått feber, og kona har ringt, og han må komme hjem. Jeg kjente igjen liksom den tonen der, men han måtte gå hjem. Det var ikke vanlig kost I Kina. Den unge mannen ble vår helt den kvelden, til de andre kinesiske ledernes milde forundring. Og Anniken, hun jublet og pekte på meg og sier at han var utenriksminister, var han hjemme med sykt barn, og da himlet de enda mer med øynene. Poenget bare, fra denne lille historien, vi kommet langt I Norge med å legge til rette for gode familieliv og en god oppvekst for barna våre, at det lar seg kombinere. Lang pappaperm, full barnehavedekning, skritt for skritt, lista lang. Sosialdemokratiet kjenner verdien av det lille fellesskapet familien Familien luften vi puster I på godt, men noen ganger også på vondt. Familien den viktigste rammen rundt barnas liv, og arbeidsdelingen I familien betyr mye for om både mor og far kan jobbe, og samtidig være gode foreldre. Derfor må en politikk dere for sterkere fellesskap begynne med familien og bidra til å gi alle barn en god oppvekst. På høyresiden hører vi ofte at økte utgifter, bedre velferdsordninger, en luksus som ikke vi nå kan ta oss råd til. Tiden for store velferdsreformer over, sa Torbjørn Røe Isaksen I fjor. Det derfor I høst vi kjemper mot vårt forslag om pensjon fra første krone, en rett en million nordmenn ikke har I dag, og som vi ønsker å gi dem fordi det rettferdig og rimelig. Et annet eksempel på det samme fikk vi da Sosialdemokraterna I Sverige før valget lanserte en uke ekstra fri for 900 000 barnefamilier, de med barn mellom 4 og 16 år. Dette har vi ikke råd til, svarte høyresiden. Men dere, tiden for store velferdsreformer ikke over. I alle fall ikke for det som gjør familiene, setter familien I stand til å ha god liv. Forslag som det Stefan lanserte for 3 uker siden, en ekstra ferieuke nettopp for barnefamiliene, interessante forslag. Jeg sier ikke at det vi skal veta, men det spennende forslag på å forsøke å gå nye veier. Det en type løsninger som koster, men det jo derfor vi mener at de som har best må betale noe mer til det spleiselaget. For vi vet at dette investeringer som betaler seg over tid. Fordi vi blir litt mindre stresset og presset, gjør at flere kan jobbe. Fordi gode oppvekstvilkår nå betaler seg over tid. Og fordi en god oppvekst varer hele livet, men det gjør også dessverre en dårlig. Derfor har min beskjed, Cecilie, til deg og utvalget ditt vært, oppvekstutvalget, se etter ordninger som kan bidra til bedre oppvekst for alle barn. Vær helt åpne. Titt rundt. Ikke begynn med kritikken, begynn med tilfanget, og så ser vi. Som kan lette trykket på familiene, reis debattene, gjerne for store løft. Og jeg hører allerede flere forslag komme inn, som gratis aktivitetsskole, som vi prøver I Oslo, og som virker. Som en helhetlig skoledag, slik at ungene får lære det de skal, spise sunt, får gjort lekser, drevet fritidsaktiviteter, korps, idrett, og så kan de senke tempoet med familien mot slutten av dagen. Dere, vi ikke I mål med å gjøre velferdsstaten bedre, ja, og I noen tilfeller så kan den bli større. Særlig ikke på oppvekstområdet.
Derfor har beskjeden til Rigmor og finansfraksjonen vært i forkant av statsbudsjettet som kommer om 3 uker, at vi bestemmer oss for å prioritere velferd, riktig velferd. Velferd i hverdagen, i kommunene, det der det skjer. Trygghet for våre eldre som blir flere, og kanskje aller viktigst, velferd som gir gode barn forutsetningene for en god oppvekst. Og derfor, det da en nyhet fra meg, dyrt og ansvarlig. Vi vil i vårt alternative budsjett legge på bordet mellom 3 og 4 milliarder kroner mer til kommunene enn det regjeringen foreslår i sitt opplegg. Og jeg mener at dette fellesskapet bør ta et større ansvar på flere velferdsområder. Bedre universelle ordninger for familiene er en slik god investering. Det er en av våre rettesnorer på velferdsområdet. Den andre rettesnoren jeg vil røre ved i dag er dette. Velferdsstaten er det offentlighets hovedansvar, fellesskapets ansvar, deg og meg sammen. Arbeiderpartiet er pragmatisk. Mange bidrar i vårt velferdssamfunn, i barnehagen og i eldreomsorgen, ideelle, frivillige, mange som gjør en fantastisk jobb. Men jeg må si, etter det vi ser i vår samtid, så blir jeg mer og mer skeptisk til kommersielle velferdsaktører. Mange av dem store, mange av dem med store utenlandske interesser. Vi vil ha tydeligere, skarpere front mot å la kommersielle aktører uthule vår felles velferdsstat. Vi har penger fra skattebetalere og foreldre og eldre tas ut til store overskudd som ofte forsvinner ut av landet. Igjen, se til Sverige. Der har privatiseringen av skolen ført til en skole med store forskjeller og dårligere resultater. Nå går hver fjerde elev i Sverige videregående skole i privatskoler. Og når jeg snakker med mine kolleger i Sverige, sier de at det er nesten umulig å reversere det når det først skjer. Derfor må det ikke skje. Og noe av det samme ser vi på helsesektoren i Norge. Høyres privatiseringsreform innenfor sykehusene fører til at fellesskapets sykehus tappes for penger og personell og kompetanse. Og slik blir det når du ser på pasienter som kunder. Og som Siv Jensen sier, det er ikke noe forskjell på dette og et vanlig marked. Da får kommersielle sugerør i statskassa. Et av de flere eksemplene jeg så på det var sykehuset Telemark, som jeg besøkte for en tid tilbake. De må nå betale mer og mer av eget budsjett til ny, små, kommersielle enheter som popper opp rundt sykehuset, og som henter ut personell, og som leverer tilbud der kvaliteten heller ikke er garantert å være det den skal være. Så dere, jeg skjønner at Bent Høie vil bli fylkesmann. Men dere, det er bedre enn å bytte minister, er det å bytte politikk, eller egentlig begge deler. Og dette mener landsstyret også inn mot kommunevalget. Vår motstand mot å gjøre velferden til butikk skal være klar og tydelig. Derfor har vi foreslått å kutte ut kommersielle aktører innen barnevernet. Derfor har Kjersti bedt alle våre ordførere og gruppeledere gå gjennom kontraktene som kommunene har med private aktører som Aleris. Hindre rovdrift på ansatte. Hindre umoralsk bruk av fellesskapets ressurser. Og sørge for at vi bruker tiden og kreftene på det som virkelig teller. Og gjøre vår felles helse- og omsorgstjeneste stadig bedre. Nå har halvparten av landets kommuner problemer med å rekruttere fastleger. Halvparten. 1 av 2. Det er det, og ikke privatiseringsreformer, som vi må bruke tid og ressurser på. Avtroppende helseminister Bent Høie, han venter på evaluering av fastlegeordningen. Vi foreslår i stedet en strakstiltak som vil gjøre det at flere unger leger velger å bli generalister og fastleger. Det er den måten vi styrker den viktige tjenesten på. Fellesskapets løsninger må fungere. Vi må verne om dem, gjøre dem bedre. Hvis ikke avgjør lommeboka hvem som får hjelp, da får vi et forskjells-Norge, en todelt helse-Norge. Og kjære landsstyre, et slikt samfunn ønsker ikke vi. Det er kjernen i vår politikk. Arbeid, velferd og nå til verden rundt oss. Vi trenger fellesskapsverdier og sterke løsninger hjemme, men like mye trengs partier som vårt,
som står for sterke fellesskapsløsninger ute mellom land og folk. Ikke siden mellomkrigstiden så har internasjonalt samarbeid vært så utsatt som nå. Store land som Russland og Tyrkia dyrker en mer aggressiv nasjonalisme. USA under høyresidens lederskap vender ryggen til internasjonalt samarbeid på områder som handel og klima. Og over Europa blåser en høyrepopulistisk vind som pisker opp hat og mistro mellom mennesker og mellom land. Mange jeg møter føler uro og utrygghet. De opplever at verdier som vi står for, demokrati, solidaritet, rettsstat, utfordres og undergraves. De ser nyhetene om krig, folk på flukt og religiøs ekstremisme. Jeg forstår uroen folk føler svært godt. Og det grunn til å være rolig. På flere områder må vi tenke gjennom utenriks- og sikkerhetspolitikken og det internasjonale samarbeidet på ny. Knytte tettere forsvarsbånd til andre allierte som Tyskland og Sverige, i tillegg til USA og NATO-partnerne. Søke sammen med andre land om nye tunge temaer i utenrikspolitikken, som hvordan vi skal temme og skattlegge teknologigigantene som Google, Facebook, Amazon og så videre. Samarbeide tett, så vi kan demme opp for den neste finanskrisen. Og så, og det mitt hovedbudskap i dag, vi må forsvare internasjonal solidaritet sterkere enn før. Sterke fellesskapsløsninger ligger til grunn når vi fornyer innvandringspolitikken vår. Masud kommer inn på dette i detalj senere, og de enkelte forslagene skal nå til debatt i partiet. La den debatten gå åpent og godt. La meg bare overordnet si dette. Jeg mener at det enstemmige utvalget nettopp har gjort det, tatt utgangspunkt i en helhetlig løsning for ansvar og solidaritet. Utviklet innvandringspolitikk basert på sosialdemokratiske fellesskapsverdier. En solidaritetspott på 5 milliarder kroner for å hjelpe flere i nærområdene, der de aller, aller fleste er. Det å vise solidaritet der andre partier bare snakker om det. Flere kvoteflyktninger gjennom FN-systemet, det rettferdig fordi vi hjelper flere av de menneskene som har det største beskyttelsesbehovet, og det sikrer at vi har kontroll med grensene. Bevare asylretten, men etablere flere trygge samarbeid med tredjeland som Tyrkia. Det humant fordi vi vil at færre, ikke stadig flere, skal legge ut på farlige reiser over fjell og hav. Et årlig innvandringstak for Norge, det gir forutsigbarhet for kommunene til å kunne inkludere nye landsmenn i samfunnet, få dem i arbeid, lære dem norsk på en ordnet måte. Ukontrollert innvandring og dårlig integrering fører til økt mistillit og høyrepopulisme. Vi ser det i land etter land. Se på Sverige under Reinfeldt og på Tyskland etter flyktningekrisen. Kontrollert innvandring og god integrering derimot, det gjør samfunnet mer mangfoldig på en god måte som også styrker oss. Jeg mot det første, ukontrollert innvandring og dårlig integrering, og for det andre, kontrollert innvandring og god integrering. Og det sånn, for å ta en personlig historie, når jeg besøker moren min på sykehjem, så ser jeg mye av det dere også ser i hverdagen på ulike arenaer. De ansatte på sykehjemmet på Lovisenberg her i byen, de kommer fra hele verden. Uten dem hadde ingenting vært mulig. De gjør en formidabel jobb. De vasker og steller, lager mat, løper i gangene, tar godt vare på de eldre. Jeg ønsker meg et samfunn hvor vi ikke møter dem med mistenksomhet og frykt. Noen ganger bør vi rett og slett stoppe opp og si takk til alle de som bidrar med arbeid i Norge, de som gjør sin plikt og derfor kan kreve sin rett. Vi må, for å si det enkelt, holde hodet kaldt og hjertet varmt. Og det har det enstemmige migrasjonsutvalget og Masud gjort, og det mener jeg de fortjener en applaus for. Vårt sterke forsvar for fellesskapsløsninger må bety et sterkt forsvar for EØS-avtalen, NATO-samarbeidet og FN-samarbeidet, tre livslinjer i vår politikk i forhold til resten av verden. EØS-avtalen trenger det. Sterke forsvarere.
Også, ja, særlig når den kritiseres av våre venner i SV og Senterpartiet. EØS-avtalen bra for industrien som eksporterer, for studenter som reiser ut, forskningen, politiet, klima, mye mer. Det vet vi. Og det skal vi si med selvtillit, og så skal vi ta tak i det som ikke fungerer. Vi pleier å si at vi som glad i velferdsstaten, vi må også være først til å utfordre og reformere den. Og det samme gjelder EØS. Arbeidsinnvandringen fra EØS-land har bidratt til å løse mange oppgaver i Norge, men den fører også med seg utfordringer. La oss som virkelig opptatt av anstendig arbeidsliv for alle, ikke legge skjul på det. Og når det kommer regelverk fra EU som gjør arbeidsvilkår for norske arbeidsfolk dårligere, og vi ikke har klart å påvirke det underveis, endre på det, så skal vi være åpne for å si nei, slik LO-kongressen også krevde. EØS-avtalen, dere, tåler det. EU tåler det. Det vel egentlig bare Høyre som ikke tåler det. Og det derfor vi sier nei til EUs fjerde jernbanepakke. Det høyrepolitikk i EU-tapping. Det sier vi nei til. For dere, vi ikke enøyde i vårt syn på EØS som Rødt og Co, men vi ikke nesegruse for EU som Høyre og NHO. Det fikk den, det rimte. Vi det partiet som virkelig tar ansvar for den viktigste internasjonale avtalen Norge har. NATO og EØS under press. Det også FN, som vi har sluttet opp siden Grorud-gutten Trygve Lie var første generalsekretær i oppbyggingen. Den politiske ligningen her omtrent denne. Land som Norge, som står ved internasjonalt samarbeid og solidaritet, må ta mer ansvar når andre viser mindre. Derfor sa vi på vårt landsmøte i fjor at Norge bør ta et internasjonalt lederskap for å hindre at livet i havet kveles av plast. Vi har et moralsk ansvar for å gå foran i kampen for et godt miljø og et bærekraftig klima. Tørken i sommer, ekstremværet som vi følger nå i nyhetsbildet, det påminnelser om at det haster mer enn noen gang med å ta det ansvaret. Men med FRP i regjering og Venstre som gissel går norsk klimapolitikk på sparebluss ute og hjemme. Det har vi ikke tid til. I front på klima og miljø, der skal Arbeiderpartiet være. Og så la meg gi et annet eksempel på hvor vi bør spille en rolle internasjonalt, ta mer ansvar, ikke mindre, og det gjelder kvinners rettigheter. Noen av dere husker det i fjor offentliggjorde USAs president kutt i all finansiering til organisasjoner som driver abortveiledning og familieplanlegging. Og jeg har sett i WHO hvor viktig det arbeidet og hvor mange utsatte mennesker det når. Nederlands utviklingsminister, hun mobiliserte til en stor konferanse i Brussel for å kompensere for kuttene fra amerikanerne. Og der skjedde det noe. Hun takket medarrangørene, Belgia, Danmark og Sverige. Og så takket hun landene som først hadde meldt sin støtte. Kanada, Kapp Verde, Estland, Finland og Luxemburg. Men hvor var Norge? Hvor var regjeringen? Vi var ikke første, ikke andre, ikke tredje rekke i denne kampen for kvinners rettigheter. Gode venner, det der pinlig. Og det ikke pengebeløpet det står om her. Norge skal stå fremst i kampen for solidaritet og kvinners rettigheter. Det der vi vil Norge skal være. Men vi ser en regjering som alt for ofte lar seg drive med vind og vær i utenrikspolitikken. Aller tydeligst mener jeg det i nordområdepolitikken, der utenriks møter innriks. Det var noe det aller viktigste for oss i vår regjeringstid, vårt strategiske hovedsatsingsområde i utenrikspolitikken. Vi bidro til at norske havområder og sokkel i nord vokste like mye som hele fastlands-Norge, fordi vi gjorde jobben vår etter folkeretten. Nordområdesatsingen bidro til at flere i sør fikk øynene opp for muligheten i nord. Vi sa ikke at nordområdene var et geografisk prosjekt som sluttet her, og sør for det sørområdene, men det var hele Norges prosjekt, basert på prioriteringer utviklet i nord. Nå skjer det fryktelig lite, så lite at da regjeringen skulle liste opp sin politikk for nordområdene, så måtte de føye til et nytt
og jeg må si sterkt forsinket sykehus i Kirkenes, for å ha noe å skryte av. Men det, Erna Solberg, er med respekt å melde helsepolitikk, og ikke nordområdesatsing. Det gjøres for lite, tas for få initiativ, for lite kreativ. Det må det bli en forandring på. La oss holde oss i nord, men skifte perspektiv et lite øyeblikk. Vi skal satse på sterkere fellesskapsløsninger i arbeidslivet, velferd og utenrikspolitikken, men også i innholdet i politikken her hjemme. Det handler også om måten vi driver politikk på, hvordan vi gjennomfører politikk. Og for tiden gjør regjeringen alt den kan for å vise verden hvordan det ikke skal gjøres. Aller verst går det ut over dere i Finnmark. Regionreformen har jo blitt et reneste Joker Nord, som Tonje sa på debatten her forleden. Joker Nord, helt uten vinnere. Pleier ikke å vinne noen i Joker Nord heller, men her er i hvert fall ingen vinnere. Og i mine snart 30 år i politikken kan jeg ikke huske en reform som har vært dårligere planlagt, forberedt og gjennomført enn denne regionreformen. Jeg var med på folkemøte i Vadsø og Kirkenes for sommeren. Jeg fikk se og høre den fortvilelsen, egentlig, som mange følte over å bli overkjørt og overhørt i noe som var veldig nært dem. Det lyder at folk er ikke opptatt av regionreformen, men altså, der var folk opptatt av det. Noe skjedde. Siden har det gått fra vondt til verre. Nå venter vi på oppgavene som skal fylle regionene. Det burde vært omvendt. Oppgave først, og så kart etterpå. Men vår vei, dere, er ikke Senterpartiets å bare si nei, la alt være som før. Ikke rikspolitikken og ute i lokalpolitikken. Når vi, vårt distriktsutvalg og Cecilie legger frem sine forslag 1. oktober, så vil den være tuftet på fremtidstro for distriktene våre, ikke nostalgi. Vi må forandre samfunnet i takt med nye krav, utfordringer, muligheter. Og vi er for en regionreform, det står i programmet vårt. Men slike reformer må gjennomføres med dialog, kompromiss, involvering av de som blir berørt. Ikke på et bakrom på Stortinget der fire mennesker tegner et norgeskart. Det bør være historie og aldri skje igjen. Og la meg dele dette med dere. Når jeg reiste i Europa, så hører vi også de stemmene at mange i distriktene der også føler avmakt og en avstand til byene og det de ser som den politiske eliten. De føler ikke at de er med i et fellesskap som viser respekt for de som lever i utkantene på bygda. Derfor stemte mange i distriktene for Brexit i Storbritannia, for Trump i USA, Le Pen i Frankrike og Sverigedemokraterne i Sverige. Ja, SD gjorde det spesielt sterkt på Glensbygden, utenfor de store befolkningssentra. Og det er mot det bakgrunnsteppet at regjeringens makkverk av en regionreform er så alvorlig. For det Finnmark nå blir utsatt for skaper akkurat den avmaktsfølelsen vi ser i andre land. Derfor er vår beskjed fra dette landsstyret til Monica Mæland følgende. Bruk tid. Finn løsninger som samler. Lær av Trøndelag. Se til Agder. Ta tingene i riktig rekkefølge. Oppgaver først. Så kartet. Og når saken kommer opp til Stortinget, Monica, følg fjellvettregel 8. Det er ingen skam å snu. Også dette sterkere fellesskap handler ikke bare om innhold i politikken ute og hjemme, men det handler også om måten vi driver politikk på. I Oslo så har Kamzy, vår varaordfører, tatt initiativ til kampanjen hashtag hun bør stille. Dere har sett den nede i oppgangen. Målet er å få enda flere kvinner til å stille på våre lister ved kommune- og fylkestingsvalget, og slike initiativ er jo så viktige. For dere, vi må som et folkeparti speile bredden i Norge. Flere med faglig bakgrunn inn på våre lister. Flere kvinner som tør satse og stille opp, derfor fortjener initiativ som hashtag hun bør stille en stor applaus fra vårt landsstyre. Og så skal vi bruke disse sentralt montert på siden av hodet. Lytte. Ikke lytte for å la oss diktere, men lytte for å kjenne de vi ber om stemmen til og tillit fra. Da stortingsgruppa var samlet på Utøya for noen dager siden, så fortalte Siri at hun skal gå fra dør til dør på Holmlia gjennom hele bydelen
til hver eneste husstand har fått besøk. Det en ganske bra ambisjon. Det imponerende, og jeg har lovet å gå med deg, Siri, på deler av den turen. For det som Dag Terje sier på sin utpregete dialekt, vi lytter oss til flere velgere enn vi preker oss til. Omtrent greit, Dag Terje? Meningen ligger der. La det være et motto for vårt arbeid fram mot valget til neste år. Så, gode venner, til slutt. Et nytt år ligger foran oss. Vi skal kjempe fram disse løsningene vi tror på, sterkere fellesskapsløsninger. En av de første sakene blir pensjon fra første krone. Vi skal holde regjeringen ansvarlig for å komme til Stortinget med en sminket versjon av sannheten om en av fellesskapets viktigste oppgaver, å sikre våre innbyggere mot terror. Det en alvorlig sak. Og vi skal vinne den lange valgkampen. Jeg tror det blir en valgkamp med skarpe skiller i arbeidslivspolitikken, i velferdspolitikken. Og det bra, for når det skarpe skiller, så står noe på spill. Og det mener jeg manglet i valget i fjor. Det kommer ikke til å mangle, tror jeg, i 2019. Vi vil vise fram for Norge det vi får til i våre 205 kommuner. Så mye av det vi gjør i byene og bygdene våre viser jo nettopp kraften i lokale fellesskap når vi har politisk innflytelse til å prege det. I Telemark bruker nå alle våre kommuner innkjøpsmakten til å stille krav om faste stillinger, lærlingeplasser, et anstendig arbeidsliv for alle. Det virker. I Malvik blir alle som jobber deltid spurt om de ønsker heltid. Og dersom de gjør det, så legges det en plan for å få det til. Slik gir man flere, særlig kvinner, muligheten til å bli økonomisk selvstendige. I Leikanger har Jon Håkon satt barnefattigdom på dagsorden, for også der, i Lille Leikanger, dette et problem for noen. De som trenger fellesskapets utstrakte hånd. Og i Ringsaker, Anita, så gjennomfører du lese, skrive og regneløfte slik at alle unger med i skolen. Det lovet vi i 2015, og du viser det i praksis et eksempel. Og Raimond i Oslo, Frode, Europas beste miljøhovedstad, sørget vi for i fjor høst for 1100 flere avganger på bussene, trikkene og T-banen. Det et fellesskapsløft for renere luft og bedre helse. I Bergen har vi reversert anbud for ideelle sykehjem og tatt tilbake rengjøring til kommunen. Slik stanser vi kommersielle krefter for å overta vår felles velferd og investere bedre sammen. Og dere, slik kunne jeg fortsatt Norge rundt. De 205, og der vi har innflytelse, har etterlatt seg viktige spor vi skal snakke mye om. Så det sånn at en høst uten valgkamp for noen som en vinter uten snø. Noen synes det bra, jeg synes ikke det bra. Men la oss allerede denne høsten, denne vinteren, virkelig vise at vi et lag som stiller opp for de lokale kandidatene som nå skal ut og møte velgerne. Vi skal fremme saker som de opptatt av i Stortinget. Kommunikasjonen må fungere så vi får sakene inn. Vi skal skyve våre ordførerkandidater fremst når bildet i lokalavisen skal tas. Reise med dem lokalt. Det våre lokalpolitikere som første rekka til Arbeiderpartiet nå. Og da må vi gjøre litt som Tore og Eva pleier å gjøre i Trøndelag. Når det stortingsvalg, så kjører Tore og Eva rundt og bærer kofferten. Når det lokalvalg, kjører Eva og Tore rundt og bærer kofferten. Så lær av dem, folkens, bytt koffertbærer. Snu på rollene. Når vi står sammen i dette fantastiske partiet, da står vi sterkt, da bytter vi på koffertene, ett lag, og vi vinner valg. Når vi på vårt beste, vi en sterk kraft for sterke fellesskapsløsninger, og vi kan forklare hva det vil si, nære folk, basert i verdier, og det ambisiøst, slik strategien slår fast. Så som det heter nå i Hollywood, på filmen som mange ser, må kraften være med dere. May the force be with you. Du kan hente den fra der du måtte finne den. Gjennom hele dette flotte landsstyremøtet og fram til valget, kjære kamerater, veldig godt å se dere. Tusen takk for oppmerksomheten.